Takk til saksordfører som loset arbeidet med meldingen i havn på en god måte, med det smule tidspress vi hadde før jul. Det er en myte at ungdomsskolen er det glemte trinn. Men faktum er at noe gikk galt ved innføring av Kunnskapsløftet, siden vi ikke kan spore de endringer et samlet storting sluttet seg til våren 2004, da stortingsmeldingen Kultur for læring ble behandlet. Det må vi lære av. Derfor er det klokt at ungdomsskolemeldingen ledsages av en gjennomføringsstrategi. Da kan vi overvåke implementeringen, og vi kan unngå å gå i samme fella en gang til. Høyre har kritisert stortingsmeldingen for å virke uferdig. Regjeringens ungdomsskolemelding følger opp fornyelsen av ungdomstrinnet slik målsettingen var i Kunnskapsløftet, men Høyre mener tiltakene ikke går langt nok eller er forpliktende nok. Basert på forskning og erfaring med Kunnskapsløftet har Høyre fremmet 20 forslag. Vårt mål er tilpasset opplæring fra dag 1 på ungdomstrinnet. Og satsing på høyt kvalifiserte lærere skal motivere elevene til større innsats. Dette er Høyres viktigste tiltak for å snu trenden med fallende motivasjon gjennom ungdomsskolen. Samtidig har Høyre forslag som kan sikre at den nye ungdomsskolen blir en realitet, også for elever ved små skoler. Høyre er glad for at 16 av 20 forslag har fått støtte fra andre partier. Vi har også merket oss signalet som ligger i at regjeringspartiene har bedt om at forslaget om karakterer i valgfag oversendes til regjeringen. Det oversendelsesanmodningen vil vi imøtekomme. Men vi skulle jo ønske at regjeringspartiene ville støtte flere av forslagene som skal sikre fornyelsen av ungdomsskolen. Motivasjon er grunnleggende for læring. Forskning har vist fallende motivasjon fra 5. klasse, og ungdomsskolen har ikke greid å demme opp for dette. Det betyr at mange elever møter en mer krevende skoledag på ungdomstrinnet uten nødvendig motivasjon for å mestre nye utfordringer. Trenden må snus om skolen skal kunne ruste elevene kunnskapsmessig for videre utdanning og det arbeidslivet som trenger dem senere i livet. Høyre mener den nye veilederen fra Utdanningsdirektoratet, Undervisningsvurdering, en veileder for elever og lærere, kan gi et motivasjonsløft hos elevene. Det er et godt utgangspunkt at både Utdanningsforbundet, Elevorganisasjonen og Kommunenes Sentralforbund står bak veilederen. Høyre ønsker å involvere elevene og gi dem mulighet til å påvirke og endre det som ikke fungerer i undervisningen. Slik medvirkning kan bidra til å heve kvaliteten og styrke læringsutbyttet i skolen. Høyre mener derfor alle landets ungdomsskoleelever må gi samme mulighet til evaluering av undervisningen, og mener veilederen må tas i bruk på alle landets ungdomsskoler. God tilpasset opplæring forutsetter god elevkunnskap. Derfor vil Høyre ha en overgangsprøve i 7. klasse, sånn som Oslo har innført. Prøven vil gi ungdomsskolen verdifull informasjon om elevenes faglige nivå. Det betyr at lærerne på ungdomsskolen får mulighet til å sette inn tiltak fra start for elever som ellers står i fare for å tape ytterligere terreng faglig. Jeg har merket meg at komiteens leder Marianne Aasen støttet dette i valgkampen, men nå har forlatt det standpunktet. Høyre mener det er nødvendig at skolen er mer åpen for at noen elever sliter mer enn andre, og at andre elever har evner som gjør det mulig å gå raskere frem. Opplæringslovens bestemmelser om tilpasset opplæring gjelder alle elever. For PP-tjenesten som utreder elever med problemer, pekes det på at skolen kommer til kort overfor begge disse elevkategoriene. Hvis vi skal unngå å tappe norske klasser for ressurser, må flere elever få et mer tilpasset opplæringstilbud uten tidkrevende utredninger og vedtak om spesialundervisning. Høyre mener større ansvar for skolene i organisering av undervisningen er en forutsetning for å kunne lykkes bedre med dette. Ingen partier vil gjennomføre tidligere tiders kursplaner. Derimot mener Høyre vi nå må tenke mer i retning av intensiv kursing av elever som har mistet tråden i ett eller flere skolefag, etter mønster av lesekursene vi allerede finner i skolen. Rask hjelp som kan få elevene over den faglige kneika sånn at de kommer videre, er viktig for å ta vare på deres skolemotivasjon og for deres skoleresultater. Vi må unngå at elever gir opp, noe som kan bli helt ødeleggende for senere læring. Når det er utgangspunktet, er det etter Høyres syn behov for å ta i bruk regjeringens nye givtiltak tidligere. Høyre foreslår at nye givtiltak mot frafall som i dag settes inn i 10. klasse, må kunne settes inn allerede i 8. klasse for elever som er i faresonen. Høyre foreslår også å myke opp opplæringslovens paragraf 8.2, sånn at det blir enklere å tilpasse undervisningen uten å komme på kant med loven. Mange ser til Finland. Finlands tidlige intervensjon betyr at skolen tar fatt i elevenes problemer før de får baller på seg. Dette er trolig hovedforklaringen på at omfanget av spesialundervisning i Norge øker med alder,
mens utviklingen går den motsatte vei i Finland. Norge har 3 ganger så mye spesialundervisning på 10. trinn som på 1. trinn. Det understreker alvor i situasjonen og det akutte behovet for å få til en snuoperasjon på dette feltet. Flinke elever som ikke utfordres nok, kan ta energien sin ut på aktiviteter og utvikle atferd som virker ødeleggende både for dem selv og klassen. Samtidig skal disse elevene etter Kunnskapsløftet gis mulighet til å kunne ta fag på høyere nivå når det er riktig for dem. Undersøkelser viser at det er stor variasjon mellom kommunene når det gjelder slike tilbud. For å sikre et mer likeverdig tilbud mener Høyre det kreves en nærmere presisering av retten og finansieringsansvaret og ber regjeringen bidra til det. Høyre går inn for skriftlig avgangseksamen i de 3 basisfagene norsk, matematikk og engelsk. Hensikten er å kunne følge utviklingen i faglig nivå hos avgangselever. En sånn ordning vil av mange elever også oppleves som mer rettferdig enn i dag, der noen er så heldige å komme opp i favorittfaget, andre ikke. Samtidig skaper eksamen mer alvor i leken, og videregående skole kan få mer kunnskap om elevene før de overtar dem. Fornyelse av ungdomsskolen handler om at hele skoleuka må oppleves mer engasjerende. 2 valgfagstimer kan ikke gjøre jobben alene. Viktigst av alt er det å sørge for at lærerne har den kompetansen som trengs til å være gode klasseledere og gode faglærere. Satsing på metoder som entreprenørskap, slik bl.a. Rakkestad ungdomsskole har gjort med stort hell, og utvikling av temaskoler som teknologilinja ved Hundsund ungdomsskole på Fornebu, har bidratt til entusiasme både hos elever og lærere. Sånne erfaringer må bygges inn i lærernes kompetanseheving. Vi er i gang med satsing på lærere og skoleledere. Høyre mener omlegging av lærerutdanningen til 5-årig masterutdanning nå må gis prioritet. Høyere status skal tiltrekke flere og bedre kvalifiserte søkere. Større fleksibilitet i PPU-utdanninger kan bane vei for andre yrkesgrupper inn i skolen. Teach First er et annet spennende rekrutteringstiltak som flere skoler bør få tilgang til. På kort sikt er etter- og videreutdanning nøkkelen til å gjennomføre meldingens visjon om en mer relevant, motiverende og variert ungdomsskole. Derfor vil Høyre ha høyere gjennomføringstakt for lærere på ungdomstrinnet når det gjelder etter- og videreutdanning. Fornyelsen av ungdomsskolen stiller krav til skolen om ny kompetanse, bl.a. i valgfag. Foruten kompetanseheving hos dagens lærere, må skolen mer aktivt kunne spille på kompetanse hos andre yrkesgrupper og personer med bakgrunn fra arbeidslivet, bl.a. gjennom en lærer 2-ordning. Høyre støtter innføring av valgfag, som gir status gjennom innhold som bygger opp under andre skolefag, og for å høyne motivasjon ved at elevene kan velge fag som interesserer dem. Høyre vil ha karakterer i valgfag som teller ved opptak til videregående på lik linje med øvrige skolefag. I en globalisert verden er Høyre også opptatt av at fremmedspråk får en sentral plass i valgfagstilbudet. Valgfag må ikke bli et gode for elever ved store skoler, mens elever ved mindre skoler avspises med få valgmuligheter. Høyre mener aktiv bruk av IKT kan utvide valgfagskretsen. Det samme gjelder innføring på hele ungdomstrinnet samtidig på små skoler. Valgfag på tvers av skoler er en tredje vei til at flere kan få oppfylt sitt valgfagønske. I en tid hvor verdien av åpenhet og demokrati er kraftigere understreket enn noen gang, mener Høyre svaret ikke kan være å usynliggjøre demokratiopplæringen i skolen. Vi forstår ikke regjeringspartienes standpunkt, og har også med interesse merket oss at Trond-Viggo-utvalget i sin innstilling Ungdom, makt og medvirkning rett før jul har tatt til orde for et nytt bredt demokratifag i skolen. Høyre mener det nå ikke kan være riktig å pakke inn, men pakke ut og løfte frem relevante temaer fra andre fag for å gi elevrådsfaget et utvidet innhold. Med dette tar jeg opp de forslagene fra Høyre som ikke tidligere er tatt opp. Da har representanten tatt opp de forslag hun selv omtalte. Det ble åpnet adgang for replikkordskifte, begrenset til inntil 4 replikker. Og første replikant er representanten Marianne Aasen. Deretter representanten Hadia Tajik. Aasen, vær så god. Vi kan i dag lese i Dagsavisen følgende overskrift: «Torpederer Halvorsens nye valgfag», står det å lese, og det er Torgeir Ødegård, som er skolebyråd og bestemmer mye i Oslo-skolen. Det kunne like gjerne vært stått: «Torpederer et samlet stortings
vedtak om valgfag. Mitt spørsmål så enkelt som så. Altså når Høyre nå ønsker, og er svært opptatt av valgfagene, og ikke minst at ikke det er forskjell mellom barn som går på, eller ungdom som går på små skoler i distriktskommuner, kontra barn som går på ungdom som går på store skoler i bykommuner, hvordan stiller Høyre seg da til at byrådslederen for Høyre i Norges største kommune har som intensjon å ikke innføre valgfag? Aspaker, vær så god. Ja, valget av overskrift i Dagsavisen må de jo svare for selv. Men jeg forstår godt, og jeg mener regjeringen faktisk har en stor, formidabel kommunikasjonsutfordring når et av de viktigste tiltakene i stortingsmeldingen er så uferdig at skoleeierne må vente helt til mars, for de kan se en fagplan, for de kan begynne å danne seg et bilde av hva slags fag skal vi kunne innføre, hva slags lærerkompetanse kreves det, hva slags tilrettelegging kreves det. Så jeg mener at Torger Ødegaard er en ansvarlig skolepolitiker som reiser viktige spørsmål i forhold til at det mangler avklaring, og han mangler informasjon som det er viktig for han å ha. Høyre har stilt klare krav til at det skal være krevende valgfag, det skal stilles krav til innhold, det skal være vurdering i dem. Det er viktig at vi får lærere med kvalifiserte lærere også i valgfagene, men ingenting av dette kan jo regjeringen på dette tidspunkt svare på. Og sånn tolker jeg dagens oppslag, at her er det stor frustrasjon ute og går over alt man ikke vet. Neste replikant er representanten Hadia Tajik, deretter representanten Aksel Hagen. Tajik, vær så god. I forbindelse med forrige spørsmål så vil jeg jo bare bemerke at representanten fra Høyre ikke har etterlyst de tingene som skolebyråden i Oslo mener at han mangler. Man skulle jo kanskje da sett det som en kritikk av representanten fra Høyre sitt arbeid på Stortinget også. Men spørsmålet mitt knytter seg til det alle vet, nemlig at Høyre har en uhelbredelig forkjærlighet for prøver og tester. Men det forundrer meg jo likevel at Høyre er villig til å innføre enda mer byråkrati og teoretisering i ungdomsskolen. Forslaget om flere grunnskoleeksamener og obligatoriske overgangsprøver det er hverken løftet fram av lærere, skoleledere, elever eller foreldre. Og da er spørsmålet mitt om dette forslaget har støtte i annen tenkning enn den som foretas i Høyres hus. Aspaker, vær så god. Jeg konstaterer at vi har store overgangsutfordringer i norsk skole. Og jeg konstaterer også at vi i dag mangler informasjon, at de som skal overta elevene, mangler nøkkelinformasjon for å kunne gi god tilpasset opplæring fra dag 1. Så de tiltakene som Høyre foreslår i denne meldingen, er ment på bøte på de kunnskapshullene og lappe igjen dem, sånn at elevene skal kunne møte en skole, enten det er i 8. klasse eller det første året på videregående. Og det handler også om, flere avgangseksamener, handler også om at vi i større grad skal kunne overvåke kvalitetsnivået på de elevene som går ut av norsk skole. Det er høyst tilfeldig i dag hvordan vi får det til, med stor variasjon mellom fylker hva slags fag elevene kommer i. Og elevene er også opptatt av dette ut fra at de søker videre med karakterer fra eksamenene sine, nemlig at det er en urettferdighet i at noen kommer opp i det faget de liker best, mens andre kommer opp i det faget de liker verst. Neste replikant er representanten Aksel Hagen, deretter representanten Anna Tingelstad Wøien. Hagen, vær så god. Først valgfag. Det Ødegaard gjør i Dagsavisen i dag, og det er ikke bare i overskriften, det Ødegaard gjør nede i teksten i Dagsavisen i dag, det er å avvise valgfag på prinsipielt grunnlag. Det må ikke bidra til økt motivasjon og bedre resultater. Hvis Høyre og Aspaker var enige med Ødegaard, så burde det vært skrevet inn i meldinga i merknadsform. Det har Høyre ikke gjort. Her er det helt klart en uenighet. Enten må da Ødegaard gå ut og avkrefte, kanskje han gjør det i Dagsavisen i morgen, jeg vet ikke det noe om. Ellers må Høyre med Aspaker her på Stortinget si at her er det en uenighet innad i Høyre. Det er greit, men det er veldig interessant å vite både for oss og alle andre. For det andre litt om nivådifferensiering. Høyre er jo glad i det, jf. bl.a. forslag 12, som er sett fram her i dag. Men det er ganske uklart hva Høyre legger i det med nivådifferensiering, og innlegg fra Aspaker gjør jo heller ikke noe mer klart. Kunne Høyre her avkrefte, eventuelt bekrefte noe mer? Aspaker, vær så god.
Når det gjelder valgfagene, så er det sånn at ingen av oss har sett de valgfagene som skal innføres om 5-6 måneder i norsk skole. Vi kan jo spørre hvor ansvarlig det er hvis vi er opptatt av kvalitet i skolen. Høyre har hele tiden sagt, fra dag 1, vi skal ha smarte valgfag som bygger opp under andre fag, som har med seg læringsstøttende aktiviteter, som gjør at elevene også kan få trene basisferdighetene og grunnleggende ferdigheter gjennom valgfagene. Det håper jeg regjeringen vil følge opp, og har også merket meg at man er positiv til å ta med seg og gi disse fagene karakterer og status på linje med andre fag. Og så når det gjelder tilpasset opplæring, altså. Den endringen vi foreslår i paragraf 8.2, det er for å gi et reelt innhold til alt snakket om tilpasset opplæring i norsk skole. Sannheten er jo i dag at de minste endringene man vil gjøre, så støter man mot det. Vi ønsker at Ny GIV i en avgrenset periode skal kunne tas i bruk når tid som helst i grunnskolen. Og da er neste og siste replikant, representanten Anne Tingelstad Wøien. Tingelstad Wøien, vær så god. President, hvis en er litt interessert i valgfag, da, så kan jeg opplyse om det at det har ligget ute noen forslag til hvilke type valgfag det skal være helt siden i sommer. Men jeg vet også at Høyre er veldig opptatt av ressurser, også både av penger og av tid. Valgfagene, de vil koste penger. Eksamen i 3 obligatoriske fag for alle 10.-klassinger vil åpenbart koste mye penger. Kartleggingsprøve obligatorisk for alle elever i 7. klasse vil åpenbart koste penger og tid. Elevrådsarbeid vil åpenbart også koste penger. Kan representanten redegjøre litt både for tidsbruk og for det økonomiske overslaget dere har gjort i forbindelse med innføring av nye eksamener av kartleggingsprøver? Aspaker, vær så god. Jeg tror regjeringspartiene skjønner at man har en dårlig sak når det gjelder at man avskaffer elevrådsfaget i en tid hvor det snakkes kolossalt mye om å virkelig underbygge og understøtte demokratiopplæringen i skolen. Og det er også litt paradoksalt at man avskaffer et av de fagene hvor norske elever i internasjonale undersøkelser gjør det aller best, og et av de områdene som partiet SV i hvert fall har fremhevet veldig mye. Så kan jeg berolige representanten Anne Tingelstad Wøien at skole fortsatt kommer til å være et av de aller høyeste prioriterte områdene for Høyre. Vi er opptatt av å kvalitetssikre skolen, og vi kommer til å sørge for bevilgninger til de tiltakene som vi har lagt inn i forslag, men som jo ikke får flertall. Men det skal vi altså komme tilbake til den dagen vi får regjeringsmakt.